Så før jeg starter denne videoen, så skal jeg bare vise dere noen nye ting fra Out of Sweden. Og stay tuned for rabattkode. Så vi kan starte med det dekselet jeg har på telefonen min, som jeg elsker. Dette er en del av summer/spring collection. Og jeg elsker også de her ring mounts. Så det her er det jeg har brukt de siste to ukene. Jeg elsker det. Det har så sykt fin tropisk vibe på det. Og så har jeg fått et par andre deksler, for å si det mildt. Her er noen andre jeg har fått som er sykt fine farger. Altså, det her er sånn... Altså, se på det her. I got two phones. Så dere ser jo hvor sykt fine sommerlige farger det her er. Og så har vi jo flere med stein. Og jeg elsker jo stein. Og så har jeg også matchene her. Altså, jeg elsker de her. Jeg må bare si det, fordi at de er så sykt praktiske til å liksom... Den er så sykt praktisk. Altså... Jeg mister ikke telefonen, jeg har den sånn, og det er sykt digg. Så er det en som matcher det her dekselet perfekt. Og så en wireless charger. Så hvis dere bruker koden min Amalie15 med store bokstaver, så får dere 15% avslag på hele Out of Sweden. Så hvis du har noen nye deksler, så kan du bruke koden min. Ja, til og med pappa elsker de. Han bestiller jo med koden min hele tiden. Da kan vi egentlig bare fortsette med videoen. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Nå har det skjedd litt siden sist. Jeg har vipper igjen. Men i dag så hadde jeg tenkt til å ha en video hvor jeg jeg hadde en video med en av mine beste kompiser, Johan, for en måned, tre måneder siden, hvor han svarte på deres, altså jenters spørsmål, som man liksom er for redd for å spørre om. Sånn, gutt svarer på jenters spørsmål, ikke sant sånn? Og så tenkte jeg, men det er jo sikkert mange gutter som lurer på hva jenter lurer på, eller hva jenter tenker om ting, eller hva jenter føler. Så jeg hadde da tenkt til å svare på gutters spørsmål til jenter som dere gutter er litt redde for å spørre jenter om. Og altså, det er jo ikke noe å være redd for å spørre meg om ting, fordi jeg svarer uansett, ikke sant? Og jeg har iskaffe her, og jeg er klar for å berette det er poiker, eller hur vi tjejer tenker. Selv om jeg sier det her, så betyr ikke det her at det gjelder alle jenter. Nå kommer jeg bare til å snakke fra mitt perspektiv og hva jeg og mine veninner snakker om, og liksom, jeg skal snakke for meg selv, mine følelser, mine tanker, alle er forskjellige. Det er veldig viktig å tenke på. Dette er hvordan jeg føler det. Hvor mange ganger skal jeg si det her nå? Veldig mange andre jenter har sikkert et helt annet svar på det her, så jeg kommer bare til å snakke for meg selv, fordi det er det jeg kan. Så dette er ikke noe fasit. Så da setter vi egentlig bare i gang. Vi starter med første spørsmål. Og det her er sånn, dere skjønner poenget, ok? Jeg svarer på det dere gutter lurer på om jenter. Er det kjipt at det er så uvanlig for jenter å komme under sex? Både ja og nei for min del, fordi det er veldig mange jenter som klarer å komme under sex, og det har nok mye med det at man må føle seg komfortabel nok. Så det kan godt hende at jeg aldri har vært komfortabel nok til å komme. Men for meg så ja, det er jo på en måte kjipt, men på en måte så er det også ikke så kjipt, for det går fint. Jeg overlever, og jeg synes at å ha sex er digg, selv om jeg ikke nødvendigvis får orgasme. Det er jo på en måte kjipt, men samtidig ikke. Jeg føler at hvis man har veldig lyst, og man føler seg veldig komfortabel med det, så kan man sikkert komme, men jeg tror du har, altså sex er sex selv om jenta ikke kommer, og jeg har jo ikke vært med på noe annet, så for meg så går det helt fint. Den dagen kommer, om ikke den kommer, så kommer den heller ikke, ikke sant? Det er ikke noe jeg tenker på egentlig. Jeg skjønner meg ikke helt på jenter, men liker de at vi er klenget og spør om kos? Jeg tror jenter liker forskjellige ting. Jeg tror det her er mer med hvordan person man er, om man liker kos, om man er glad i på en måte kleng og kos og sånt, så selvfølgelig vil hun like det. Men om hun er en person som ikke liker så mye kos, så liker hun jo ikke det. Men jeg vil si at jenter er veldig glad i kos. Vi setter jo veldig pris på oppmerksomhet, og at man på en måte gir litt klemmer, kysser litt her, viser at man er glad i hverandre da, hvis man er i et forhold eller ikke. Jeg tror ikke jenter er veldig, eller hvertfall jeg, har vært veldig opptatt av bekreftelse. Og det å få en klemme eller et suss er en bekreftelse på at ok, du vil være med meg da. Men det er et individuelt spørsmål. Det kommer helt an på hvem du spør, føler jeg. Betyr høyde noe? Ja, det betyr jo kanskje litt. Jeg personlig hadde ikke, altså min ideal type gutt for meg hadde ikke vært lavere enn meg. Jeg er 1,64, så det skal nok litt
til også. Jeg personlig liker litt høyde på gutter. Man trenger ikke å være... Altså, jeg tenker ikke sånn, du må være 2 meter, hvis ikke så liker jeg deg ikke. Ikke det hele tatt, men bare så lenge den er litt høyere enn meg, og ikke jeg er den høye, så er jeg fornøyd. Har mer med personlighet enn høyde å gjøre, og jeg tror ikke det er sånn at hvis du har alt, men så er du ikke høy, så ødelegger det. Det tror jeg absolutt ikke. Er det sant at når jenter kjeder seg, så driver de jo tulle med guttenes følelser? Føler det er akkurat samme som gutter? Jeg føler det er ikke så mye forskjell på gutter og jenter, for jeg føler at både gutter og jenter er sånn at når de kjeder seg, så bare snapper de med en fyr uten at de føler noe for den, eller bare sånn vil ha noe å gjøre, ikke sant? Men absolutt, det er sikkert veldig mange jenter som kjeder seg, som bare vil ha noen å snappe med, og jeg har også følt på det selv før, at hvis jeg kjeder meg, så er det bare hyggelig å ha noen å snakke med, men det trenger nødvendigvis ikke å være følelser, men jeg driver ikke med sånt nå, fordi det var mer ting jeg gjorde når jeg var yngre, så jeg vet at det er en greie at mange jenter gjør det, flørte med gutter bare fordi de kjeder seg og leker med følelser. Ja, nei, det kan dere jo på en måte bestemme selv hvordan dere tolker, om det er å leke med følelser eller ikke. Har størrelsen på vårt kjønnsorgan noe å si? Dette er et veldig, veldig vanskelig spørsmål å svare på egentlig, fordi det er også individuelt. Det har nok mer med hvordan person du er, hva du selv liker. For meg så har det ikke så mye å si om du har stor eller liten eller mellom, eller hva da, kjønnsorgan. Det viktigste er at du vet hvordan du bruker den. Jeg vil si det sånn at samme størrelse, bare du vet hvordan du kjører bilen. Så skjønner jeg, men samme merke på bilen, bare du vet hvordan du kjører den, ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, men for meg personlig så har ikke det hatt noe å si hittil hvertfall. Jeg føler at for meg så er det mer sånn der at hvis gutten har sånn mega stor tiss, så blir jeg heller mer sånn, ok, kommer han inn i det hele tatt, om det er mening. Da blir jeg mer nervøs. Jeg er kanskje litt redd for store tissemannen. Nei, jeg vet ikke. Guttene får alt servert, utfiltrert. Det er jævlig heldig. Hvor ligger klitorisen / G-punktet? Er det samme ting? Det er et G-punkt som er inne i kjeden, og så er klitoris, det er rett over urinhullet. Klitoris er det letteste stedet å få orgasme, er jeg ganske sikker på, for det ifølge meg selv, så er det det. Så om man stimulerer klitoris, så synes jeg personlig, og jeg tror det er mest prosent på det, at hvis man stimulerer klitoris, så er det lettere å få en orgasme enn å stimulere G-punktet inne i kjeden. Jeg synes det er vanskelig å komme med begge deler når det er en partner, for jeg har jo ikke kommet med en partner før. Men jeg har aldri fått vaginal orgasme før, om jeg kan si det sånn. Det har kun vært klitoris, så jeg tror altså at punkt nummer 1, skal du gå for en orgasme med en jente, så vil jeg fokusert på klitorisen. Det skal ikke være lett det heller, fordi du kan ikke ta for hardt, og du kan ikke ta for følsomt heller, og du kan ikke være fullt 100, og du kan ikke være for treig heller, så. Dette må dere snakke om. Jeg har min klitoris. Liker noen jenter anal? Absolutt så liker noen jenter anal. Jeg personlig hater anal, og jeg kommer aldri til å ha det foreløpig. Jeg mener at der skal dritten ut, og ikke inn, og jeg forstår ikke hvorfor man skal putte den i nummer 2, når man har allerede et hull som fungerer veldig fint, med naturlig glidemiddel i seg fra før. Men absolutt, jeg vet om mange veninner av meg, mange folk som har anal, og det er veldig normalt, og det er helt ok. Men det er smak og behag. Så hvis du skal ha anal, spør først. Ikke dra på hastebesøk innom dør nummer 2, uten å spørre. Ingen liker uforventet besøk. Hvorfor tåler noen jenter så lite? Da kan jeg spørre om hvorfor tåler noen gutter så lite. Jeg føler både noen gutter tåler veldig lite, noen jenter tåler veldig lite. Det går ikke på kjønn, det går på heller det personlighetsmessig, men grunnen til at noen jenter eller gutter tåler veldig lite er bare fordi det er sånn de er. Kan hende de har noe bagasje, kan hende at ja, noen er bare følsomme og på en måte føler fort på ting, mens andre har veldig lett for å vise følelser og blir fort lei seg og kanskje ikke tar alt like bra som andre jenter, og det er egentlig ikke noe svar på det, det er bare sånn menneskene er. Vi er forskjellige, det er jævla bla det. Hvorfor sier så mange at de vil ha kjæreste, men allikevel går for fuckboys og ignorerer de som vil date og så videre? Det tror jeg er et spørsmål ingen av oss vet. Fordi jeg vet at vi liker spenning. Vi er ikke noe fan av å få det vi vil med en gang. Nå snakker jeg for meg og mine venner, eller mange av mine venner som mener det her. Mange går for de snille med en gang, og jeg blir heldig med det. Mens en del av oss må gjennom et par... fuckboys. Idioter, før man forstår at, ok, kanskje jeg bare burde satse på de snille. Det er vel kanskje bare noe med det der med at gutten ikke bryr seg så mye, eller viser ikke interesse så mye, kanskje. Jeg vet at mange fuckboys er veldig på, til dem ikke er det, mens andre fuckboys er bare jævlig arrogant, uinteresserte og hard to get, og det er også spennende for mange jenter. Jeg tror jenter liker det spillet, den kampen om å prøve å få en gutt, mer enn de liker å ha en der. Mange gjør det. Men da tenker jeg at man heller ikke er klar for kjæreste, hvis
man bare er ute etter den Hunger Games-greia der. Kampene om tilværelsen, holdt jeg på å si. Jeg tror det bare handler om at det er spenning, og det er gøy, fordi da må man kjempe litt da, for å få det man vil. Jeg tror mange jenter liker den spenningen der med å liksom være litt sånn, åh, skal han ikke svare i kveld, eller drar han til en annen jente? Altså, man liker spenning. Hvor ofte onanerer jenter? Det her er veldig individuelt, for det er veldig mange jenter som ikke onanerer noe i det hele tatt, eller kanskje en gang i måneden, mens andre jenter gjør det flere ganger i uka. Jeg føler gutter snakker veldig åpent om på en måte runking og porno, mens vi jenter er mer sånn, det snakker vi ikke om, noe jeg synes er teit. Jeg føler gutter runker i hvert fall hver dag, så å si, eller om ikke bare fire ganger i uka, jeg vet ikke, mens jenter er litt mer sånn, gjør det ikke hver dag kanskje? Det er nok mange som gjør det også. Jeg personlig gjør det kanskje 1-2 ganger i uka, kanskje ikke det engang. Jeg føler at med gutter så kan man bare runke, kommer en gang, og så er man ferdig, og det er en sånn kjapp ting man gjør. Mens jenter kan kanskje bruke litt mer tid på det. Jenter kan også få flere orgasmer etter hverandre, som betyr at vi kan ligge i senga i sånn 2 timer og bare holde på. Er det annerledes hvis gutter kysser hverandre sammenlignet med jenter? Jeg vil absolutt ikke si det. Det er jo en veldig sånn normal ting at på en måte jenter kysser hverandre på fest, og det ikke betyr noe, det er bare sånn veninnegreier. Men da synes jeg også at gutter også kan gjøre det samme. Jeg reagerer ikke når guttekompisene mine gir hverandre kyss, og vi spiller, hva da, flasket uten peke på, eller når drikkespill og gutter må kysse hverandre. Jeg reagerer ikke litt på det engang. Jeg synes det er akkurat samme som hvis jenter og jenter kysser. Gjør noen jenter noe for å få større rumpe? Må vi gjøre noe for å få større rumpe? Gjør dere gutter noe for å få større pikk? Jeg skal ikke være butthurt, men butthurt. Om en jente selv har lyst til å få større rumpe, så kan hun trene. Men pass deg du, litt grann. Har kropp mye å si? Nei. Jeg bryr meg i hvert fall ikke om gutten er veltrent. Om den har sixpack, er kjempetynn, eller altså er tynn, sixpack eller ikke. Nå skal jeg være helt ærlig, eller? Jeg har jo min type, og det er jo slanke gutter uansett om de er trent eller ikke, eller sånn. Det bryr jeg meg ikke noe om, men jeg har liksom, min type er en slank gutt. Det betyr ikke at den må være tynn, men jeg i hvert fall faller for gutter som er på en måte gutter som tar vare på seg selv. Det er sexy. Kropp har jo noe å si, selvfølgelig, på det man selv liker. På en skala fra 1 til 10, hvor godt er det å komme? Det er vel en 10'er. Hadde jeg spurt deg, så hadde du nok sagt det samme selv. Liker dere best når gutter ikke har gjort så mye, og så videre? Eller motsatt, da mener du sikkert seksuelt at man ikke har gjort så mye. For meg så spiller ikke det noen stor rolle, egentlig. Men det hadde jo vært digg og ikke hatt, eller vært med en som hadde hatt sex med sånn 400 stykker. Jeg synes ikke akkurat det er så veldig attraktivt, at man har ligget med hele Oslo. Neida, det er 1 million det i Oslo. Om man har lugget med 30 eller 5, så har ikke det noe å si for meg. Bare så lenge den er snill med meg og er med meg, så skal ikke det ha så veldig mye å si. Men jeg vil ikke si det er ikke attraktivt med en som har ligget med flere 100 stykker og skryter av det. Det er noe av det ekleste vi jenter vet, er folk som kun har ligget hver helg ute på byen, og det er det den driver med som hobby. Men do what you want to. Men å ha litt erfaring synes jeg egentlig bare er sexy. Altså jeg personlig, jeg vet at mange gutter er sånn, åh, så digg å ligge med en jomfru. Det er liksom drømmen, men for meg så driter jeg litt i det. Jeg synes det er egentlig flott med gutter med litt erfaring som på en måte vet litt. Hvorfor sier jenter I'm fine når du tydeligvis ikke er det? Det kan være mange grunner. Det kan være grunn til at vi vil at du skal spørre mer, sånn at man kanskje sier det til slutt. Eller så er det bare sånn, jeg har det fint, jeg gidder ikke å snakke om det, jeg har ikke lyst til å snakke om det. Så det kan bety begge deler. Spør mer, hva er det for meg? Eller jeg vil ikke snakke om det, jeg har ikke lyst. Hvordan får man jenter til å komme? Kommunikasjon! Jeg kan ikke svare på idealmåten å komme, men jeg har sagt at det er enklest å få en orgasme på klitoris. Så jeg ville bare fokusert på det, og ikke da prøve å øve hjemme. Det du burde gjøre er bare å spørre hun underveis om hun synes dette er godt. Og da burde hun også på en måte fortelle deg hva du skal gjøre. Hun kan ikke klage over det etterpå og si at du var dårlig i senga når ikke hun har sagt noe. Gitt deg råd, eller gi deg tips, eller bare sånn, ja, litt der, opp der, ned der, ja. Det er like stort ansvar på den som blir fingret, eller den som fingrer, om det er digg. Man burde bare snakke sammen, og bare finne ut av det sammen. Hvordan setter dere jenter inn tampong? Ok, det kan jeg vise, hvis du lurer på det. Nå har jeg bare en blyant her, da. Men la oss si at det her er tampongen, her er fingeren. Så setter man tampongen sånn, cirka. Bare på fingeren, og så tar man den inn. Jeg pleier som regel å bare sitte på do, for det er da jeg tar den i, fordi jeg eventuelt har tatt den
ut en annen, eller fordi jeg ser at oi, shit, jeg har fått mensen, fuck. Og så gjør jeg bare sånn her. Så sitter jeg, og så gjør jeg bare sånn her. Så tar jeg den helt opp, til den stopper. Ja, det er sånn jeg gjør det da. Er jenter like dirty minded som gutter? Ja, vi har akkurat samme seksuelle frustrasjon. Vi tenker på akkurat samme ting som det. Det kan jeg skrive noe på. Jeg er litt dirty minded selv, jeg. Og jeg synes egentlig det er bare dritgøy, fordi litt sånn seksuell humor og alt sånt der er bare kjempebra i hverdagen. Hvordan bilder sender dere hvis dere ikke er interessert i en gutt på Snap, og hvis dere er interessert? Jeg tar ikke bilder av trynet mitt hvis jeg ikke er interessert i noen. Jeg svarer kort. Jeg svarer ikke, venter 5 timer med å åpne, ja, ignorerer det veldig. Men det skjønner man fort at en jente ikke er interessert hvis hun sender sånne snaps. Er det turn on at gutter oppfører seg hard to get? Til en viss grad. Det er på en måte greit frem til du blir interessert sånn ordentlig, og du fortsatt blir liksom hard to get da. La oss si du er litt hard to get først da, litt sånn der, vet ikke, nei, ikke frekk, men bare litt sånn vanskelig å få tak i. Så tar det liksom, dere har snakket sammen sånn en måned, og så spør hun om å finne på noe, og du fortsatt bare er så jævlig hard to get, da er det ikke noe sexy lenger. Fordi jenter vil ha det frem til de begynner å bli lei av at du ikke gir noe tegn, og sånn er det med gutter, og det vet jeg. Man gidder ikke å jakte i all evighet, til slutt så må man jo få skyte i det rådyret. Oi. Mister jenter interessen hvis gutten er alt for frampå? Frampå er noe helt annet enn å være innpåsliten, føler jeg. Alt for frampå, det er bare å være sånn. Men jeg tror ikke jenter mister interessen av at du er frampå. Jeg tror det hele er bare det at du er for mye fra starten av. Men vi jenter liker at gutter er mye, bare ikke fra starten av. Eller jeg gjør det. Hva synes jenter om å suge kjæresten, for eksempel? Det er vel smak og behag. Det er noen som synes det er veldig behagelig å gi en blowjob. Andre bare gjør det fordi gutten vil det, eller fordi man skal please gutten. Jeg vil si at jeg er ikke noe. Det er ikke det beste jeg vet å sitte og sutte på tissen din. Men, nei, nå sa jeg det. Det beste jeg vet er ikke å suge kukk. Men man gjør det jo mest fordi det er digg for den andre parten. Som regel. Det er ikke det beste jeg vet, men jeg har ikke noe mot å gjøre det heller. Gjør det faktisk vondt å ha mensen? Ja, som regel. Det er mange, det er også veldig forskjellig. Fordi jeg for eksempel hadde så vondt i magen at jeg måtte være hjemme fra skolen. Men så begynte jeg på p-piller. Jeg gikk i sånn 9.-10. Og da dempet det seg for hver gang jeg hadde mensen. Men før det så var det helt jævlig. Jeg kunne ikke gjøre noen ting fordi det gjorde så vondt. Og det er ikke bare det at det gjør vondt i magen. Det kan gjøre vondt i ryggen, i puppene. Du kan bli kvalm, du kan kaste opp. Du blir sulten, du blir oppblåst, du blir sur. Før jeg begynte på p-piller så var mensen helt jævlig fordi jeg ble et helvete av et svin. Men nå som jeg går på p-piller så er det ikke så stress lenger, fordi jeg på en måte kan velge litt når jeg skal ha det. Det høres jo helt fucka ut. Jeg kan velge når jeg skal ha mensen. Hva føler jenter dersom de legger merke til at en gutt ser på rumpene deres? Her er det også veldig forskjellige svar. Jeg vet ikke hva jeg hadde tenkt. Hvis det er en gammel mann i 60-årene som går der i en møkkete hvit singlet og joggebukse og står sånn her, og ser på rumpa mi, så hadde ikke jeg tenkt, ooh, you like my booty? Da hadde jeg tenkt, om det hadde vært en gutt på min alder eller whatever som hadde kikket på rumpa mi, så hadde ikke jeg akkurat tenkt sånn, hva faen, trakasserer du meg? Da hadde jeg vært sånn, ok, se. Men vet at mange jenter også er sånn at, herregud, han kikket på rumpa mi, hva faen. Men jeg kunne ikke gitt mer faen. Liker jenter gutter med bra klesstil? Ja, det er akkurat det samme som at gutter liker jenter med bra klesstil. Jeg personlig bare liker gutter som tar vare på seg selv. Man ser at den gutten tar vare på seg selv. Og jeg personlig elsker jo klesstil, og jeg elsker jo klær. Så det hadde vært veldig rart om jeg som er så opptatt av det, ikke hadde brydd meg om det på en annen. Og det hadde vært helt perfekt om gutten jeg ble sammen med i fremtiden hadde lik klesstil som meg. Så jeg tror de fleste jenter, ja, liker gutter med bra klesstil, absolutt. Hva tenker jenter om å bli komplimentert på utseendet på gata? Veldig hyggelig. Når jeg har blitt stoppet, om du har vært i Spania, Gran Canaria eller Norge, og blitt stoppet av en gutt og sagt at du er pen, så har jeg aldri blitt sur for det. Altså, jenter elsker oppmerksomhet og bekreftelse. Det er jo ikke noe hemmelighet. Fra gutter, vi elsker jo det. Hvorfor forventer jenter at gutter skal bare forstå alle hint? Bare si det som det er. Jeg er helt enig med deg. Jeg forstår ikke hvorfor man skal hinte til at man er sur, eller man skal på en måte bare, ja, ok, greit. Jeg skjønner ikke hvorfor man skal lage en sånn stor greie ut av alt. Men det er også veldig mange gutter som gjør det samme. Hva skjuler ofte jenter for gutter? Jeg tror vi jenter bare skjuler at vi er like ekle som dere. At vi bæsjer og promper og raper og spyr og klør oss i øra, peller oss i nesa. Vi gjør alt det dere gjør. Bare at vi ikke sitter og gjør det foran folk. Grabber dere hverandre på overnatting? Nei.
Jeg tror du har sett litt mye på sånn porno. Jeg driver i hvert fall ikke og grabber jentene mine på overnatting. Personlighet eller kropp? Ja takk, begge deler, egentlig. Det som har mest å si i lengden er selvfølgelig personlighet. Jeg vil si at personlighet har mye mer å si enn kropp, og det har jeg alltid sagt, men ja takk, begge deler. Det gjør ikke noe med begge deler. Hva smaker køm? Hvis du er en av de guttene som aldri har fått avsluttet litt feil vei, hvis ikke du har smakt det før, så smaker det bittert. Og salt. Synes ikke det er så veldig godt. Det smaker jo ikke helt sånn der, men det er bare nei. Hva er det beste tegnet på at en jente liker deg? Hun gir deg nok veldig mye oppmerksomhet, er veldig opptatt av, på en måte, kanskje hun bryr seg litt om hvor du er, hva du gjør, når du er hjemme, sånne type ting. Hun snapper deg nok en del. Kanskje hun tar veldig mye bilder av ansiktet sitt, er veldig sånn, prøver å gjøre seg fin foran deg. Spør om å finne på noe, kanskje. Bare gir deg mye oppmerksomhet, er vel kanskje første tingen. Gir deg komplimenter. Ellers kan hun bare være totalt kald og leke hard to get. Det går også an. Hva er en bra pick-up line som funker på jenter? Dropp de jævla pick-up lines av dere. Jeg synes det er så kleint. Kan dere bare ikke? Jeg synes bare pick-up lines er så kleint. Kan du ikke bare gå rett på sak og være ærlig? At bikkja di har stikket av, og nei, Balto, han løper av hele tiden, men som jeg først er her, kan jeg ikke bare si hvor pen? Ikke! Hva er forskjellen på stimulering av klitoris og penetrering? Sånn, følelsesmessig, og hva er best? Det er to forskjellige ting. Det føles godt på hver sin måte, kan jeg ikke bare si det da. Men det beste er jo å komme, og det skjer på klitoris, hos meg. Er dere på Tinder kun for å få oppmerksomhet fra gutter, eller er dere genuint interessert i et forhold? Nå må jeg snakke fra meg selv, det er to forskjellige svar her. Mange er på Tinder for å få et forhold. Jeg er ikke på Tinder for å få et forhold. Jeg er der. Jeg er ikke der for å få oppmerksomhet for gutter heller. Jeg er der fordi jeg synes det bare er jævlig lættis app. Det er så mye rart der, og det er så mye kult der. Og jeg er ikke der for å få meg et ligg eller en kjæreste. I det hele tatt, for det tror jeg aldri kunne fått på Tinder uansett. Jeg er der kun for tidsfordriv og for å kuke rundt. Men jeg er ikke ute etter noe for det. Hvorfor er jenter så sykt følsomme? Jeg tror ikke vi jenter er mer følsomme enn gutter. Jeg tror forskjellen er bare det at vi jenter er flinkere til å snakke om det og åpne oss om det, mens gutter ikke er det på grunn av at det er tabubelagt at gutter skal vise så mye følelser. Mens egentlig, det mest sexy jenter vet er gutter som viser følelser. Altså, det er så pent, og det er så fint. Det er liksom da man liksom ser at, wow, du er et bra menneske. Eller du er et menneske i det hele tatt. Det på en måte er mer akseptert at jenter gråter og viser følelser enn gutter. Mens jeg personlig synes at alle kan gjøre hva faen de vil. Gutter er veldig usikre på seg selv med størrelsen på pikk. Bryr jenter seg egentlig? Alle føler det. Det er det samme som at jenter føler på å ha små pupper og liten rumpe. Eller at jenter føler på kroppspress da. Dere gutter føler sikkert på pikkpress. Pikkpress. Det er akkurat det samme som at når dere sier at hun der, hun er digg og små liten rumpe, eller å, men hun har sykt små pupper, eller ja, men kroppen kunne vært finere, men hun har et pent ansikt. Det er sånn, skulle vi gått rundt og sagt sånn der, ja, han er kjekk, men han har jævlig liten tiss. Det er akkurat det samme, og det er like vondt for begge parter. Om du har liten eller stor pikk eller midt imellom, det er en der ute for deg som liker deg uansett. Det handler ikke om hva fellesskapet vil at du skal se ut som, fordi det har ikke noe å si hvis du skal være sammen med en person. Det tror jeg er hovedspørsmålene på denne videoen. Den blir lang, men jeg håper at dere gutter har satt pris på det på noen som helst måte. Nå er jeg kanskje et ekstremt dårlig eksempel, fordi at jeg personlig ikke er ute etter noe forhold med noen gutter. Jeg har tidenes tørkeperiode som har vært nå i et halvt år snart. Fy faen, den har det. Jeg er kanskje en jente som er litt mer fuck it enn andre jenter. Altså, mange kan tenke, hvordan er du guttejente? Fordi du har vipper og negler, men det handler jo ikke om jeg negler eller vipper. Det er snakk om hvordan jeg er som person, og jeg føler personlig at jeg er guttejente ved at jeg ikke bryr meg om så veldig mye, og jeg er ikke på en måte, mange jenter er sjalu, jeg er ikke det, og mange jenter kan være veldig sånn at de bryr seg om veldig mye og skal finne ut av ting og være sånn, oh my god, og jeg er bare sånn, hæ? Så personlighetsmessig så er jeg en guttejente, føler jeg. Så det er kanskje et dårlig eksempel, men jeg er fortsatt en jente. Jeg håper at noe av det jeg sa ga mening. Men så er det også viktig å huske på at det jeg sier trenger ikke å være en fasit. Så tusen takk for at du så på denne videoen. Og så snakkes vi i min neste video. Husk å abonner og like videoen. Det er helt gratis. Bye!